Kjære dyrevenner, det er fantastisk og et veldig tydelig signal at Noah år på år mobiliserer så mange til å stille opp for å få pelsdyrnæringen nedlagt. Vi i Grønn Ungdom og Miljøpartiet De Grønne støtter klart opp om toget, og over hele landet har våre medlemmer stilt opp i høstmørket i år igjen for å delta i toget. Selv om fakkeltoget mobiliserer stort og begynner å bli en fin tradisjon, er det på høy tid at vi slipper å gå i tog. 10 år med fakkeltog mot pels er 10 år for mye. Det ser dessverre ut til at vi blir nødt til å gå i tog igjen neste år. Fredag 8. november lå den nye regjeringen frem sitt første statsbudsjett. De har kuttet i mye, men på ett punkt mangler det ikke vilje til å støtte. Pelsdyrnæringen og subsidieringen av den består fortsatt. Og ikke nok med det. Mattilsynet, som har ansvar for dyrevelferd, får mindre penger. I flere europeiske land, blant annet både i England og Østerrike, har de gjort pelsdyrhold forbudt. Og i Norge famler vi fremdeles rundt i en debatt der pelsdyrhold blir snakket om som noe som trengs for at landbruket skal gå rundt. Hvis det stemmer, så er det landbruket vi må endre til et mer dyrevennlig landbruk. Vi kan ikke subsidiere matproduksjonen med mishandling av dyr. For det er dette det handler om. Det handler om mishandling av levende individer. Både mink, rev og kaniner opplever smerte akkurat som oss. Og de trenger å leve i naturen for å få sine behov tilfredsstilt. Uansett hvor mye pelsdyrindustrien måtte forbedre seg, kan de aldri gi dyrene det de trenger. De trenger jord å grave i, de trenger venner de kan lekeslåss med. Og uansett hvor mye man vrir og vender på det, så er det ikke rett å avle opp dyr i bur. Dyrene har rett til å bevege seg fritt i ulendt terreng, og vi har ikke rett til å la de stå på sprinkler for så å ta livet av de til fordel for vårt eget jolleri. Pelsdyrfarmene må bort. Vi må forby import av pels, og vi trenger et dyretilsyn som står utenfor Mattilsynet. Dette kommer Grønn Ungdom til å fortsette å kjempe for, og Miljøpartiet De Grønne kan endelig kjempe for det på Stortinget. Ikke minst er budskapet vi står sammen her om i kveld klokkeklart. Legg ned pelsdyrfarmene nå!